Det var en mann som heter Torbjørn. Han var bror til Bjarne og bodde på en gård med fol I Ramnkjellstad, rett mot Adalbol. Hans eldste sønn het Einar, og han var en stor kar med masse muskler. En vår for Torbjørn til Einar. For ute finner jeg en jobb, og det fattigdom ute går. Og du den av ungene mine som lett å stå for jobb. En dag tok Einar hesten sin og rei til Adalbol. Der møtte han Ramnkjell for et tur til. Ramnkjell hadde ikke annen jobb til Einar enn å gjete og selge ned. Dette ble Einars jobb for ett år. Men en ting må jeg si deg som jeg har sett til alle de andre, sa Ramnkjell. Frøyfaksen må du passe på både vinter og sommer. Men du må aldri ri på ham, samme hva situasjonen du I. 12 andre hester følger han, og av disse 12 kan du velge hva for en du vil. Bare lov meg at du ikke rier på frøyfaksen, da må du bøte med livet. Einar lover dyrt og heldig at han ikke skulle ri på frøyfaksen. Einar reiste hjem for å endre tingene sine og flytte til Adalbol. Det gikk bra med Einar helt til midtsommeren, da forsvant 30 sauer på Einar. Han lette I en uke uten å finne en eneste sau. Einar tok med seg hesteflagg og stav I hånda og dro for å lete etter sauene. Han fant noen av dem oppe I dalen. Han ville fortsette å lete, men fant ut at det ville gå raskere med en hest å sitte på. Da han kom bort til hestene, sprang de alle vekk under frøyfaksen. Einar tenkte at Ramnkjell ikke kom til å få vite noe om han hadde ridd på frøyfaksen, så han satte seg på hesten. Einar rei på frøyfaksen I fem morgen av til ettermiddagen, men fant ingen av sauene. Da han skulle hjem, reide han over trøtthet. Så hørte han sauepreke inn og der var jammen de forsvunne sauene. Så rei han hjem sammen med alle sauene. Frøyfaksen var nå dyvåt av svette, og han så ikke ut. Han var tildekket av leire, og hesten var trøtt. Hesten sprang ned over dalen til Ramnkjell til siste middag. Frøyfaksen slapp hodet inn døra, og Ramnkjell så at frøyfaksen var svett og skitten. Ramnkjell gikk til sengs med kvelden. Der var han sint. Neste morgen fant han en øks og ble rett til Einar. De hilste på hverandre, og Einar fortalte hvor vanskelig det hadde vært å lete din 30 forsvunne sønne. Ramnkjell svarte, men har det ikke skjedd verre ting? Det vel ikke så unormalt at en sau forsvinner, men rei ikke du på frøyfaksen her om dagen? Einar kunne ikke nekte. Ramnkjell hadde troen på at det ikke ble noen folk av dem som brøt lover. Han sprang av hesten og hogg Einar med øksen. Einar ble aldri glemt, og en stein ble satt opp der han ble gravlagt. Når solen står over den nedsida, ser han I aften skyer på setet.